Skjønner, vi gleder oss til å få møte Jesus. Snart så kommer Jesus igjen. Og vi henger ikke med huet av den grunn. For når dagen nærmer seg, så løfta deres hoder. Halleluja. Jesus kommer snart. Hjertelig, hjertelig velkommen skal dere være, alle sammen, til det siste teltmøtet på Selåsotten for denne gang. Drøyer Herren, så er det nok ikke siste gangen vi har møter her på Selåsotten stadion. Høres så veldig sånn evangelist, Selåsotten stadion. Ja. Ja, vårt mål er å fylle stadion. Halleluja. Det er herlig. Og så er det en stor glede for meg å ønske evangelieteamet hjertelig velkommen. Det har jeg gledet meg til. Virkelig. De gangene dere har vært med, både, ja, det er jo ofte på teltmøter, Så har jeg fryda meg veldig, og jeg gleder meg til å høre dere her i kveld. Så dere skal få en avdeling i møte her hvor dere kan få synge og vitne som dere pleier. Og så skal jeg ha en sånn en snerters på inni der. Vi må ha Guds ord. Men det er helt nødvendig i denne tida. Guds eget ord. Halleluja. Skal vi begynne oss å synge med denne sangen her på 127, Skjønne morgen.
Halleluja. Jeg ikke 50 år enda, men jeg gleder meg til å møte Jesus. Halleluja. Jeg gleder meg til å møte Jesus. Og underveis så ønsker jeg at vi skal ha denne festen iblant oss. Amen. Det står vi for. At Herren han ønsker at vi... Det står mange av salmene, en sang med festreisene, står det. Amen. Og den vi med på. Halleluja. 127. 127, jeg har ikke spurt noen om noen innledning her, for vi vil bare starte med å synge en par sanger, så ser vi, så får disse her komme til fort. Mm-hmm. Da synger vi den sangen, 127. Yeah.
Halleluja, du skjønner, det kommer til å skje så fort, skjønner du, så vi øver oss allerede. Halleluja, det er ikke noe gammel igjen dette her. Halleluja. Åh, det var godt. Halleluja. Vi tar en sang til. Så blir det masse sang etterpå. Vi tar en sang til. Halleluja, det er godt. Sangens tid er inne. Halleluja. Det er godt å lovsynge dette landet som er over alle land. Og han er her nå i kveld. Halleluja. Amen. Takk og lov. Sangen er på nummer 31. Hvem er Jesus? Hvem er han som en gang døde? Halleluja. Den har
kjærlighet. Amen. Vinken sanget kjærlighet. Halleluja. Amen. Å, takk og lov. Ja, det var siste møte nå i kveld. Vi takker Gud for hva som har skjedd. Mennesker har fått lov til å søke om frelse. Og det takker vi Gud om. Halleluja. Halleluja. Det er så vidunderlig godt. Amen. Nå er det sånn at vi har jo møte på Nelaug, og vi kommer til å fortsette litt i høsten også med møter på Nelaug. Og vi har opplevd en rik og fin tid på Nelaug. Det er Guds underbare nåde. Dette er ikke av oss selv, men det er alene med Guds nåde. Halleluja. Og vi tror at vi skal få lov til å oppleve og erfare enda mer hvor rike vi er i Kristus Jesus. Amen. At vi kan få den ånd som gir visdom og åpenbaring til kunnskap om han. Det er det handler om. Jesus Kristus. Amen. Skulle vi reise oss opp, dere, så skal vi be til Gud for resten av møtet. Vi gjør det. Halleluja. Og hvis det er enda flere som ønsker å være med og takke Jesus. Halleluja. Han har frelst oss. Han har kjøpt oss fri fra Satans makt og til Gud. Amen. Så vær frimodig hvis du ønsker å bare si takk, Jesus. Så vær frimodig. Herre, vi priser deg. Vi ønsker å bare stille oss fram denne kveldstunden og si takk skal du ha, Herre. For all din nåde imot oss. For du har sendt oss mer enn dråper. Strømmer av nåde. Takk at du er her i kveld med all din herlighet. Du har åpnet hele himmelen. Du har ikke holdt noen ting tilbake, men du gav oss alle ting med ham. Halleluja. Da han viste seg som seierherre over alle makter og myndigheter, da det lød ifra korset, de er fullbrakt. Og forhenget revnet fra øverst til nederst. For du, Jesus, banet en ny og en levende vei i helligdommen. Og vi er frimodige på blodets grunn i kveld. Og vi ønsker å se mer av din herlighet. Se oss glad på din herlighet. Og vi legger kvelden og møte i dine allmaktshender. For du er her, du er her, du er kommet. Du har sendt talsmannen den hellige ånd. Og du skal herliggjøre dette navnet som er over alle navn. Navnet Jesus, det blekner aldri tære seg av tidens stand. For det har satt min sjel i brand. Halleluja. Og takk for evangelietimen som skal kjenne helligåndens salvelse igjennom sang og vitnesbyrd. Halleluja. Takk at de er noen redskaper som du har utvalgt i denne tid for å være til velsignelse for mennesker der hvor de kommer. Å, takker deg, Jesus. Takk for din storhet og din godhet imot oss alle sammen. Og vi gir deg ære, og vi gir deg pris, for all makt og pris den tilkommer deg. I Jesu navn. Amen. Halleluja. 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 Slitt deg løs i ånden.
Og pris din store Gud. Halleluja. Takk og lov. Jeg vil bare informere om det en liten ting. Jeg har Svein her. Filmsvein. Jeg lager han på telefonen min som Filmsvein. Han og kona, vi traff hverandre første gangen i Betel i Vennesla, og jeg er så enkel. Jeg tror ikke på noen sånne tilfeldigheter i Guds rike. Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke det er sånn tilfeldig. Plutselig så blups, så nei. Nei, Gud har en plan, skjønner du. Halleluja. Så dukket dette ektepar opp, og så har de filmet en del møter i Vennesla, og vært på Nelaug og filmet en del av møtene der, og vært på teltmøte, filmet teltmøtene. Og jeg har sagt det tidligere i disse teltmøtene, jeg har jo en hjemmeside som heter Korsets vei, og det har bare, det tar av, altså. Det er noe voldsomt, og det ja, over hele Norges land. Det er veldig, veldig bra. Og han har laget noen DVD-er, og det er noe av møtene som han har filmet. Ragnar er utnevnt som salgsjef. De fleste vet hvem Ragnar og Hannesen er, så han har med det. Han har med det å gjøre. Og så er det også noen vanlige CD-er. En DVD kan du se på TV, du visste det. En CD kan du spille i bilen din, og det er møteopptak, det er sang, og det er taler, og det er fulle møter. Og det er veldig, veldig bra. Og det er 50 kroner per stykk. Noen synes det var veldig billig, men jeg tenkte at det såpass kan jeg strekke meg. Ja, 50 kroner per stykk. Og kjenner du noen som kanskje hadde hatt godt av å høre noen festmøter, vet du? For det er det egentlig folk trenger. De trenger ikke å høre hvor elendig det er, og hvor uffa meg og akkurat det. De trenger å høre det gode nyhetene. Halleluja. Så ta kontakt med Ragnar etter møtet. Etter møtene, forbønnstjeneste og slikt, det blir ikke lagt ut på noe som helst vis. Det er ingenting av det som foregår her fremme her i ettermøtene, ingenting kommer ut. Så du trenger ikke å engste deg for det. Amen. Jeg ville bare ta dette her. Og så synger vi en sang, så tar vi opp kveldens offer. Nå er det siste kvelden, og jeg håper på et godt offer, håper jeg på. Ja. Det håper jeg på. Et godt offer håper jeg på i kveld. I Jesu navn. Og når vi har synget denne sangen, og så tatt opp offeret, så slipper vi rett og slett bare evangelietime til. Halleluja. Det gleder vi oss til, vet du. Sangen nummer 77. Det gryr mot dag. Yeah.
Takk skal dere ha for hva dere ga. Ja, vær så god, brødre. Halleluja! Amen! Amen! Amen. Det betyr pris Herren. Ja. Og det er derfor vi er her, for å ære ham. For det fantastiske verket han gjorde for oss. Tenk om vi ikke kom slik som vi var, syndige og fattige og elendige. Så tok han imot oss. Amen. Renset oss hvit og ren i sitt blod. Amen. Amen. Og kledde oss i rettferdighetens kappe. Alle har vi syndet. Og vi står uten ære for Gud, står det. Men så blir vi rettferdiggjort. Uforskyldt. Med hans nåde. I forløsningen i Kristus. Frelsens gave, den er så ufattelig stor. At vi må fokusere på det vi har, og ikke klage på alt som er så lenge. Men tenk hva vi har i frelse, hvilken rikdom! Hvilke skatter vi har. Ja, det er en del som er enige her, og det er herlig å høre. Samuel, og men nå har den jo nå i kveld igjen, tror jeg. Ja. Og så må den begynte igjen. Ja, jeg er frifunnet, sikkert. Frifunnet! Ja, jeg er frifunnet! Fantastisk! Ja, jeg er fri! Oh,
så fullkommen stor var Jesu gjerning, der han sonet for all min synd og min skyld. Ja, han fjernet hele mitt synderegister. Det borte, det finnes ikke mer. Tenk deg hvor synden var stor i mitt liv. Der ble nåden i Kristus mye, mye større. Ja, jeg ble erklært av Gud. Du er syndfri, Ragnar. Derfor har jeg i dag frimodighet for meg. Derfor har jeg nå frimodighet for Gud. De så opp til ham, og de strålte av glede. De så ikke inn i seg selv. Og, nei, der er det dårlig. Og Paulus sier rett ut til meg, i meg selv. Der bor det intet godt. Intet godt. Men han har skapt noe nytt i oss. Ja. Hva er det som bor i oss? Det er Kristus. Ja. Og det er det vi skal fokusere på. Vi vet at utenom ham så synker vi ned som Peter gjorde. Men ved ham, ved hans nåde, så kan vi gå på vannet. Så kan vi stå oppreist. Men det er hemmeligheten. Vi må se på Jesus. Bli grepet av, beundre ham, tilbe ham. Da blir vi virkelig lykkelige. Gud har skapt oss sånn at når vi ærer og priser han, så er vi i harmoni. Så det er vidunderlig. Så vær frimodig. Da denne verkvunnen fikk møte Herren Jesus, fikk hans legen sin fulle følighet. Og hans syndes skyld som var som utslagen, den ble livet ur et smil med Jesus. Vær frimodig, sønn, din synd er deg til. Herrens frelsesverk er for deg vær som der i Simon fariseres ut. Hennes synder, de var kjent av hele lengden. Alt forandret seg med Jesus gjemme. En dag skal stå for dommen, og da kreves du at gjelden blir betalt. Da står Jesus der og viser sine hender. Du er fri, jeg har jo gjelden din betalt. Så vær frimodig,
oss synderen en dag skal stå for dommen. Og det kreves at gjelden den skal bli betalt. Da står Jesus der og viser sine hender. Du fri, det har jo i hellen din betalt. Ja, det min første gang her, og jeg glad for deg, og glad at jeg frelst. Som du hører, så kommer jeg ikke fra Norge, jeg kommer fra England. Og men jeg har bodd her siden 1976. Og i 1981 så gjorde Gud en stor under, han frelste meg. Amen. Ikke sant? Fantastisk. Det så sterkt jeg husker til og med tall og klokkeslett. Ikke sant? 21. februar. Klokka 1981, klokka 21.00. Det var i Vågsby samfunnshus i Kristiansand. Da ble jeg frelst. Etter en lang kamp, djevelen han prøvde så godt han kunne å holde meg vekk fra Jesus, men Jesus har planer, vet du. Ikke sant? Og det er så godt jeg tenkte når vi begynte her. Det står i Jesajas at han kjente oss lenge før vi ble født. Fra mors liv. Han dannet vårt liv, ikke sant? Og jeg var 3,5 år når jeg ble frelst. Jeg er nå litt over 60. Men det er herlig. Ikke sant? Å komme her i kveld og så plutselig bli løftet i ånden. Ikke sant? Jeg kjenner den kraften. Det var som den første dagen når jeg ble frelst. Jeg sto opp i den samme gamle leilighet. Ikke sant? Men det var noe nytt. Noe hadde skjedd. Solen skinte ut, og jeg var glad jeg skulle gå på jobb. Det var ikke før. Ikke sant? Det var en opp og en strev, men den dagen så plister jeg hele veien til jobben. Og så folk plutselig spørte, Michael, hva hadde skjedd med deg? Hadde skjedd noe, sa jeg. Ja, du er annerledes. Ja, men kanskje ikke du i går ble frelst. Å nei, hadde du blitt en av de jo nå? Ikke sant? Så sa jeg, ja, det er herlig. Og det har holdt helt inntil i dag. Ikke sant? Faktisk, jeg har fått lov å utdanne meg og gjøre ting som jeg aldri tror jeg skulle gjort. Ikke sant? Så Gud er god. Så det er her i kveld som ikke kjenner Jesus. Og de jammen tar imot. Jeg fikk beskjed den kvelden. Det er min siste sjans. Jeg har tullet så mye med livet mitt og med Jesus. At han tror han sa, nå, Michael, hvis ikke du jammen har kjent en hånd på skulderen som puffet meg frem når innbydelsen kom. Og da kunne jeg ikke stoppe. Da gikk jeg frem, og så kom det en veileder til meg, og så spurte meg, kan jeg hjelpe deg med noe? Og uten å vite hva jeg sa, så sa jeg, jeg tror det er allerede gjort. Og det er fullbrakt. Det er fullbrakt. Det er verk som Jesus gjorde. Du kan ikke gjøre noe for, eller etter. Du må bare ta imot, og så vandre i deg, som en nyfødt barn. Ikke sant? Drikk melk til minne med, så kommer noen sterke saker etterpå. Amen. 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 Yeah.
Som de andre. Det bruker jeg å si hver gang. Heng i det. Ja, Jesus han veldig god. Og han elsker deg veldig høyt. Tenk deg det. Han elsker deg. Ja. Og det er fantastisk å vite, for den dagen før jeg ble frelst, så hatet jeg alt. Tenk deg det. Og det å hate alt, det ødelegger deg innvendig. Du blir spist opp som av kreft, ikke sant? Og den dagen jeg fikk lov å møte Jesus, ja, det er bare, det er noe du ikke kan sette ord på. Det er bare en glede som kommer inn, og kjærligheten strømmer inn, ikke sant? Og det er første gang i mitt liv jeg fikk oppleve kjærligheten. Det var veldig rart. Fordi den kjærligheten, den er legedom. Amen. For A til Å. Og den ga meg nye muligheter, sånn at jeg kan stå her i dag og fortelle at Jesus han er god. Han elsker meg, og han elsker deg. Og jeg vil også si et annet lite vitnesbyrd, og det har med, det brenner i mitt hjerte for det, det med tilgivelse, den kjenner jeg veldig sterkt for. Og det er, den åpner nye dører når du får bedt om tilgivelse. Og det er veldig ofte sånn også at ja, jeg krever at han skal komme og be om tilgivelse hos meg først. Men Herren sier, nei, du skal gå. Du skal gå. Og åpne en ny dør i hans liv. For jeg tenker bare på meg selv, men jeg må tenke på den andre også. For Herren åpner en ny dør og gir en ny mulighet til det mennesket som blir tilgitt. Amen. Skal det være en sang eller en samisk vits? Ja, vi tar en samisk da, men skal vi ta den der osten? Ta noen vers av den også. Yes, da er det en fin sang som jeg har her som jeg skal synge på samisk først. Synge på en helt feil sang. Den blir så ivrig her at den ikke... Ja, men det er det som er fint, at vi er ikke perfekte, så det passer veldig fint. Ja. Jag är en på någon var jag står.
Så väldigt god stämme idag, lite sån spräckt stämme, men det är grejt. Elsket av Gud. Ja. Og du vil oppleve Guds kjærlighet. Mm. Og kanskje noen trengte det her i kveld. Mange ja. Som går og kjenner kanskje på er virkelig Gud glad i meg? Som svikter han så ofte. Du kan ikke påvirke hans kjærlighet. Om du gjør noe galt, eller om du gjør noe godt. Guds kjærlighet, den er uendelig. Du kan ikke påvirke den hverken mer eller mindre. Han elsker deg så høyt at han ga sitt eget liv for deg. Uansett hva du har gjort, så er du elsket av Gud. Jesus, meg elsker. Tenk, hvilken lykke. Intet kan deg bort fra ham rukke. Han ga sitt liv for å frelse min sin. Nå jeg tilhører og synden meg plaget. Jesus tok bort all tvilen som naget. Han løftet meg opp fra sorger og kval. Nå lenker hun og han. Tudo.
berör in i mitt hjärte. Lös från all träldom, fri från all smärte, är jag igenom frälsarens blod. Nå jag till över han, nå jag till över Jesus, att han är min, jag vill icke förlåt och David, men i han som jag var, kom jag till Gud och fann tejman till far. Skyldig till döden för syndade mange, bunden i länkar från synder i lange. Och för ett under han älsk till mig var. Som jag var, tänk så lik som jag var, då jag fick släppa den börda jag var. Dörren var öppen för syndaren storen. Ja, det var nog det som frälsaren gjorde. Barn fick jag vära, och Gud var min far. Som jag var, slik som jag är, Herren i nåde till barnet sitt se. Om synder och tvil, det är hele min ära. Han gjorde allt, det ska ingenting kära. Nåden är fri, ja nåden är fri, och det kvilar mig där. Tänk slik som jag är, Herren i nåden till i himlen mig ber. Inför dig komma, ja brud ska dig bära. Han gjorde allt, dig ska ingenting kära. Amen, ja amen, till himlen är färd. Halleluja, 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 prise Gud. Och Gud är vår tillflykt, styrka och hjälp, och vem åter stor i trängsel. Därför vi fryktar icke om jorden vacklar och fjäll i skakes, eller om havets bölger i bruser bryter och visar kräfter. Gud är ett värn, en tillflykt för den som lyder och vill han följa. Så kom, kom och lev, Guds ånden strömmar fri. Kom och känn att Herren han är din Gud. Han vill klä dig i viteste skrud. Han vill binda dig fast till sig själv med sin fullkomna kärlek. Jag löfter mina ögon åt dig, vänner nu, hur måste min hjälp komma fram? Vill
hjelpen kommer ni fra Herren. Så gilt å se så mye fagert folk, og så var det gilt å komme sammen, og så var det gilt at Jesus er her. Jeg synes det er fabelaktig å tenke på at også jeg er blitt med i halleluja-gjengen. Jeg kan ikke liksom få sagt sånn som det egentlig skal sies, men han la en glede inni meg som er helt usigelig. Og så er det denne tryggheten og denne vissheten om at han ikke svikter. For det er et menneskeliv, det kan være litt sånn opp og litt ned. Men Herren, han er en vidunderlig Herre som er med i alle slags situasjoner. Så jeg må si, jeg var jo 33 år når jeg ble frelst. Og jeg tenkte, lenge skal det holde? Og nå er jeg faktisk, ja, det er bare 25 år til. Jeg blir 100 hvis jeg lever. Så kan du regne ut om det. Men, nei, Herre, kan du komme noe som helst? Dette er mitt skjønn. Men jeg må si det. Vi må komme nærmere Herren din her siste tida. Altså. Fordi at vi har et budskap som er gudgitt. Og vi er så verdifulle for Herren. Og vi kan ikke gå rundt sånn bare og så... Sånn, ja, ikke noe som heter offensivt spill og defensivt, jeg vet ikke, jeg sier ikke som er på fotball, men jeg vil så gjerne at vi som er født på ny, og det er Herrens verk, og det står noe om det der verket som han har gjort i oss, det står et fullkomment til hans verk. Er du klar over det? Fullkomment til hans verk. Uansett hvor langt du er kommet, så er hans verk fullkomment. Og det synes jeg er litt skjønt å tenke på. Så om jeg føler meg litt sånn på siden, nei, fullkomt er hans verk. Så jeg vil si gjerne å oppmuntre deg til å søke Herren. Og jeg vil si gjerne at vi skal søke Herren i sammen. Og så løfte opp hele grenda her. For tenk om den hellige ånd fikk gjøre akkurat det han hadde tenkt med mer det. Det ble jo vidunderlige tider på Selåsvatten. Det er helt ansikker på. Og den gleden han har gitt meg, den er som sagt ubeskrivelig, men jeg er så glad jeg er frelst. Og jeg synes jeg har fått oppleve så mye i det her livet.
at det er verdt å leve i fullt mål. Så, og så er jo sammen med de herlige brødrene da, og det er jo gilt. Så kan vi vitne og synge om han som har frelst oss, og så skal vi et hjemland. Og det tenker jeg jo mye på. Vi skal hjem til han. Og jeg må si en ting. Når jeg var nyfrelst, så var det sånn at jeg sa, Herre, nå kan du ta meg hjem. Og det er over 40 år siden. Så vi har en gjerning å gjøre her, det har jeg forstått. Så nå er vi i Guds tjeneste, så når han sier noe til deg og sier noe til meg, så må vi være lydige. For det står at lydighet er bedre enn offer. Sant? Amen. Amen. Takk, Jesus. En på lager. Ja, det ligger vel på lager, men det må frem av og til. Det er en som går på engelsk, men jeg håper jeg tilgir meg det. Det er veldig enkel engelsk. Every day will be Sunday on the other side. Noen mener på det lørdag, men ok. Every day will be Sunday on the other side. Every day will be Sunday on the other side. Every day will be Sunday on the other side. Every day will be Sunday, Lord, on the other side. There will be no sickness on the other side. There will be no sickness on the other side. There will be no sickness on the other side. Every day will be Sunday, Lord, on the other side. My mother on the other side. I will meet my father on the other side. I will meet my mother and father on the other side. Every day will be Sunday, Lord, on the other side. And I'll be meeting Jesus on the other side. I will meet in Jesus on the other side. I will meet King Jesus on the other side. Every day will be Sunday, Lord, on the other side.
Ja. Nå må vi ha trekspill og full guffe her. Kom igjen, så tar vi jeg svak som et siv. Nå er Jesus mitt liv. Jeg vil bare si det. Jeg synes det var så fint når vi kom inn og så ser de to korsene der. Ja. Og det blir så stort for meg, for en uke siden, så nå så de flagger. Så plutselig, jeg så ikke flagget, men jeg så korset. Ja, ja. Åh, tenk deg. Takk nemlig vi til Gud at vi får lov til å ha korset. Tenk på de fine flagget. Ja. Her har vi korset. Og det har vi enda fått lov til å beholde. Og det sier meg at det fortsatt er det håp for Norge. For vi veier med korset hver helg i dag. Og mange andre dager. Da firer vi korset til toppen. Halleluja! Så ikke når vi er så mismodig og alt går så galt. Nei, korset skal virkelig gå over hele landet. Og vi forventer en vekkelse. I Jesu navn. Peter, han fikk erfare hvor svak han var. Han trodde han var tøft og var sterk, men Jesus, han avslørte han der. Ånden var villig, men kjødet var skrøpelig. Altså, det er mitt kjød. Det er ikke rare greiene. Nei. Men, ja. Men det var godt at han kom til erkjennelse, ja, for Peter. For han, og han gikk ut og han gråt sårt. Han så at han hadde til og med bannet på at han ikke kjente Jesus. Og han tenkte, her kan jeg bare kutte ut. Jesus snakket om, jeg går og fisker og går og satser på Genesaret. Det eneste veien for meg. Jeg er for svak, det er for dårlig. Han som skulle være apostel og greier. Men han fikk oppleve, og som vi synger i sangen, at selv om han var svak som et siv, så var Jesus livet for han. Han hadde problemer med å erkjenne det, og Jesus spurte ham, hvordan er det, Peter, elsker du meg? Jesus visste jo det, at Peter det elsket Jesus fra dyp av sitt hjerte, men det var vanskelig for han å kunne ta det og gripe det, men han følte seg så elendig. Men Jesus hjalp han der, og han sa, ja, Jesus, du vet jo alt. Du vet jo mine skrøpeligheter. Men jeg har deg kjær. Og så sier Peter, Jesus, jeg har tro på deg, Peter. Du skal fø mine får. Du skal vokte mine lam. Jeg har bruk for deg. Og så har han bruk for meg også. Som snubler gang på gang. Men han sier han elsker meg. Og jeg tror Peter var en av de første som sang den sangen. Jeg er svak som en siv, dog av Jesus mitt liv. Han gikk der på stranda og fikk opp over denne grenseløse nåden. Ingen er så full av nåde. Nei. Thank you.
meg opp igjen. Gud minnte meg på noe som skjedde i år 2000. Da var jeg gift med kona, hadde to barn. Og det som skjedde var at nyttårsaften fikk kona vondt i øret, og jeg hadde ut av legevakt. Og så legen sa hun hadde som ørebetennelse, så hun fikk noe penicillin. Dagen etterpå så våkte med guttene, men kona hun sov litt lenge. Og når hun kom ned, så var hun helt borte. Så jeg måtte få inn legen og ambulanse og hele greia, og de konstruerte at hun hadde hjerneinbetennelse. Og jeg traff legen, og han sa, jeg vet ikke om jeg kan redde henne, sa han. Men jeg skal gjøre min beste. Og det som skjedde var, jeg da, ikke sant? Jeg var jo pastor i Kristiansand, og jeg ringte til menighetens leder og sa, nå må jeg gå i bønn og be for kona mi, for nå ligger hun på sykehus, døden nær. Og så gikk jeg tilbake igjen til sykehus, og kvelden, når ungene var liten, ikke sant, så sang hun en sang, navnet Jesus, blikkene aldri. Så tenkte jeg, før jeg går hver kveld, så skal jeg synge den sang på. Og det gjorde jeg, tre kvelder. Den tredje dagen gikk jeg igjen som klokka 10 på morgenen, og hadde ikke blitt noe bedre, så det ut som. Men jeg satt der, to år i hånda, og sa, kjære Jesus, nå må du gi meg en tegn for at jeg skal få kona tilbake igjen. Jeg hadde ikke mer sagt det. Og så blunket hun i øynene og så på meg og løftet opp hånden som jeg med på skinnet. Da kan du tro jeg gråt. Men jeg var så takknemlig til Jesus, for han er helbrederen. Hun sitter her i kveld som en vitnesbyrd på det. Takk og lov, ikke sant? Og guttene mine, de klarte å vokse opp med både mor og far. Ikke sant? Men det er all takknemlighet til Jesus. Så om du har noen som er syk, om du er syk her i kveld, så har Jesus løsning. Det er jo bare å tro på ham, ikke sant? Når han gikk til Nazaret, så står det, han kunne ikke gjøre så mange tegner under, på grunn av det var så mange som ikke trodde på ham. Det var for mye vantro. Og jeg tror det skjer også i menigheten, og blant kristne, at vi tenker, ja, Gud kan helbrede den, men hva med meg? Ikke sant? Jeg ble også helbredet 14 dager etter jeg ble frelst. For jeg hadde lest at Jesus kan helbrede. Jeg hadde kronisk bronkitt. Og jeg lå der med temperaturen, ja, godt over det normale i hvert fall. Ikke sant? Og veldig vondt. Og vanligvis måtte jeg kjøres inn til sykehus og få en sprøyte for å komme vekk fra det. Men denne kvelden bestemte meg, Jesus er her, inntil du helbreder meg. Og vet du hva? Neste morgen når jeg våkner, fullstendig helbredet. Fri fra bronkitt, ikke sant? Og har ikke hatt det siden. Noen ganger ser vi englen touch wood, men jeg ser heller rør meg Jesus. Amen. Takk så lenge. Vi skal selvfølgelig få høre mer av talen etterpå. Det skal vi. Halleluja. Men så har jeg en svakhet, jeg jo. Det er at jeg jo er så glad i å synge. Jeg skal bare ta en sang før vi skal dele Guds ord. Guds ord, det er det viktigste av alle ting. Halleluja. Guds ord, det er helt nødvendig. Amen. Der vandrer ingen min Judeas land. Yeah.
er helsen ifra hans son. Karene synger vittne om Jesus. Halleluja. Det er vidunderlig godt. Tror du at du er frelst? Ja, det er helt nødvendig. Det er helt nødvendig. Halleluja. Og så er det gratis. Det er helt gratis. Det er godt. Halleluja. Jeg har lyst til å dele noe med dere her denne søndagskvelden. Siste møte på Selåsvatten for denne gang. Men Guds ord, det står evig fast. Himmel og jord, det skal forgå. Men Guds ord, det står evig fast. Evig fast. Halleluja. Det synes jeg er veldig flott. Ifra apostlenes gjerninger og det tredje kapittel. Ja, fra apostlenes gjerninger og det tredje kapittel. Så jeg har lyst til å dele noe med dere. Som jeg vet at Herren har lagt på mitt hjerte. Hvis ikke så hadde den ikke holdt meg oppe til 3:30. Apostlenes gjerninger kapittel 3 skal vi lese fra vers 1. Det er en kjent berettelse, men det er like nytt. Halleluja. Apostlenes gjerninger kapittel 3 og vers 1 i Jesu navn. I Jesu navn. Peter og Johannes gikk sammen opp til tempelet ved bønnens time, som var den 9. En mann som hadde vært lam fra mors liv av ble båret dit. Hver dag la de ham ved den tempeldør som kalles den fagre, for at han skulle be dem som gikk inn i tempelet om almisse. Da han så Peter og Johannes på vei inn i tempelet, ba han om en almisse. Halleluja. Peter så fast på ham sammen med Johannes og sa, se på oss. Han så da oppmerksom på dem i håp om å få noe av dem. Jesus, du som er og blir den samme, du er den evige frelse, og det er ikke gitt oss noe annet navn under himmelen hvor vi kan bli frelst uten dette navnet, Jesus. Du som er kongenes kong, og du som er herrenes herre. Vi tilber deg, Jesus. Vi ærer deg, Jesus. Vi opphøyer ditt underbare navn. For du er til stede ved ditt ord og ved din ånd. Jesus, jeg ber om nåde og hjelp på den hellige ånds salvelse, at den hellige ånd kan få lov til å vise oss noe underbart. Vis oss deg enda klarere, enda tydeligere. For du har sendt talsmannen den hellige ånd. Og det takker vi deg, far i himmelen, for. Halleluja. Ta hånd om disse minuttene. La dine tanker bli mine tanker. Legg dine ord ned i min munn. Herre, fordi du talte og det skjedde, du bød og det stod der. Og hellig ånd er kommet. Halleluja. I Jesu navn. Amen. Denne hendelsen her er jo forhåpentligvis veldig kjent for de aller, aller fleste her inne. Vi vet at apostlenes gjerninger, der ser vi, mange har sagt at det kunne egentlig stått den hellige ånds gjerninger. For det er ved den hellige ånds hjelp de kunne få lov til å vandre rundt og gjøre alle disse gjerningene. Det var ikke egen kraft, men det var den hellige ånds gjerninger gjennom disse utvalgte menneskene.
Og her inne I kveld så det mennesker som utvalgt før verdens grunnvoll ble lagt. Halleluja, tenk på det. Det så vidunderlig godt å kunne ha det alltid på plass at vel, jeg føler det slik den ene dagen og føler det slik den andre dagen. Men Gud har satt oss I en stilling I sin elskede sønn som ikke lar seg påvirke av noe av denne verdens handlinger, hvordan det måtte gå rundt omkring. Det spiller ingen rolle, for Gud en konstant Gud. Han urokkelig, han klippen. Halleluja. Takk og lov, derfor så kan du sette all din lit til Jesus. Dette som vi leser om her, det var om Peter og Johannes. Vi vet, jeg synes det så herlig med Peter, for han var av den spontane typen. Peter var skikkelig spontan. Peter, han fikk høre ganske så tidlig om Jesus, følg meg, så skal jeg gjøre deg til en menneskefisker. Amen. Så han var en utpreget evangelist. Han var rett på sak. Og han holdt ingenting tilbake, men han gikk rett på. Halleluja. Peter, han vant 3000 på pinsefestens dag, så vant han 3000 mennesker. Ja, halleluja. Det fantastisk. Johannes, derimot. I Johannes evangeliet så finner vi ut at det var disiplen som Herren elsket. Johannes var mer av den hyrdetypen. Og etter alt hva vi kan forstå, så var Johannes en av de apostlene som levde lengst. Han var på Patmos, og han opplevde, men han ble godt voksen. Som vi vet, så kom han opp I alderdommen. Men det vi kan se og vet, det at Peter og Johannes var så totalt forskjellige. De var så totalt forskjellige, men likevel så var de så nødvendige. Amen. Du skjønner, jeg er jo den der, den gale varianten. Nei, jeg skulle ikke si det, Hanne. Den ville varianten. Det var visst bedre. Ville varianten. Jeg av den ville varianten. Men det som så nødvendig å forstå, det at alle så vi nødvendige. Alle vi nødvendige. Gud har en oppgave for hver enkelt en av oss. Fantastisk. Halleluja. Og det som jeg ble så glad for her, det var at det var nettopp to så vidt forskjellige typer som kom gående der opp til bønnens time. Det var den spontane, gå på vannet typen, synke det ene øyeblikket, gå på vannet det andre. Å, du den levende Guds sønn, og for å høre vik bak meg, Satan, det var liksom noe veldig med Peter. Men Johannes var den støddige typen. Han var den støddige typen. Og det synes jeg så godt å kunne tenke på at det forskjellige mennesker her inne. Amen. Men før Jesus kommer så ønsker han å fortelle oss at du viktig. At du skal få lov til å søke Gud slik som du Halleluja. Så skal Herrens kraft gjøre deg til hva du bør bli. Ikke mennesker, ikke kirkesamfunn, men den hellige ånd skal gjøre deg til hva Herren vil du skal være. Amen. Magne var helt enig. Halleluja. Takk og lov. Og jeg synes det var, når jeg leste dette her, så fryda jeg meg, for jeg kjente, halleluja. Takk gode Gud at det var så forskjellige mennesker. Men Gud ville vise dem og bruke dem til et mirakel rett etterpå. De var på vei opp til tempelet. Du som var her I går, så var jeg innom dette med at Gud hadde en plan fra Moses med tabernaklet til Salomo som bygde tempelet, som til Paulus som sa, vet dere ikke at dere et tempel for den hellige ånd? Amen. Han bor ikke I en tempel som laget med menneskehender, men han bor I hvert gjenfødt menneske. Halleluja. Amen. Takk gode Gud. Jeg synes det var så herlig. Så de kommer oppover her. Jeg skal prøve å korte det ned litt, for vi må høre mer av dem her. Halleluja. Men det ikke så lett. Men det som jeg synes var så herlig, det var at denne mannen, denne lamme mannen, jeg har jo preket om dette her så mange ganger, men så Gud god, vet du. Halleluja. Halleluja. Denne lamme mannen. Lite visste han
det går ikke. Jeg har gitt opp. Jeg klarer ikke å stå på andre. Lite visste han hva som skulle komme til å skje den dagen når han slo opp øya. Den dagen. Lite visste han hva som ventet ham ved den fagre port. Ja, Jesus. Han visste at nå må jeg prøve å få ordna meg til så godt jeg kan. For snart så kommer de som alltid hver eneste dag har kommet for å hente meg. Nå kommer de straks for å hente meg. For å bære meg til tempelet, til en fagre port. Ja. Som jeg har blitt gjort for hver eneste dag i hele mitt liv. Ja. Der blir han båret av mennesker. Yes. Til en fagre port. For å prøve å få noen almisse av folket. Til livets opphold. Lite visste han når de kom og hentet ham og bar denne lamme mannen opp til den fagre port. Lite visste han hva som skulle skje når han fikk moa seg til der på den vante plassen hvor han hadde ligget i mange år, for denne mannen hadde vært lam fra mors liv av. Lite visste han at det kom to så forskjellige mennesker som Peter og Johannes. Lite visste han om nettopp at Gud hadde tatt bolig i disse to forskjellige menneskene. Lite visste han hvordan denne dagen skulle ende. Lite visste du og jeg om hva Gud ville gjøre denne kvelden. Men vi vet at han er til stede. Vi vet at han vil oss alt godt. Vi vet at han ønsker at vi skal ha det godt i alle ting. Og være med god helse. Vi vet at han ønsker å fylle alt i alle. Halleluja! Dette synes jeg er så. Jeg synes det er så godt. Lite visste han. Ja, jeg har aldri tenkt på det der, men jeg synes det var herlig. Og der kommer Peter og Johannes. To templer. Amen. To templer. Jeg var innom det i går, hvordan det ekspanderte noe voldsomt når det går opp for oss at vi er tempel for den hellige ånd. Da bare eksploderer det. Det gikk fra omkring 120 til 3120. På en liten preken. Ja. Av Peter. Ja. Og bare en liten tid etterpå så var det over 5000 templer. Ja. Ja. Og nå er det millioner av templer over den ganske jorden. Ja. Ja. Hvor Herrens herlighet og nærvær er representert over hele jorda. Ja. Amen. Ja. Amen. Halleluja. Ja. Representert over hele jorda. Guds nærvær, Guds herlighet er kommet. Jeg synes det var så herlig. Halleluja. Takk og lov. Halleluja. Og det som, jeg måtte bare skrive opp noe her, for det kom jo noen tanker til meg. Jeg kjenner halleluja, jeg måtte ta dette her. Denne lamme mannen, han visste lite om hvordan denne dagen skulle ende når han ble bært dit. Er ikke det godt at vi ikke alltid vet? Ja. Er ikke det? Det jeg tenkte på det her for en tid tilbake, hadde jeg visst om forskjellige ting som jeg opplever nå, når jeg startet som evangelist for snart 12 år siden, så vet jeg neimen ikke om jeg hadde våget begynt å gå. Det er helt sant. Men Herren han skjuler ting, og så får vi med Guds nåde lov til å vokse i nåde og kjennskap. Amen. Halleluja! Yes, det er fint dette her, skjønner du. Halleluja! Amen! Amen! Lite visste jeg at jeg skulle ende opp på Selåsvatten når jeg begynte. Lite visste jeg at jeg skulle ha teltmøter i juni måned på Selåsvatten stadion med så herlig mye herlige nådesøsken. Lite visste jeg, men Gud er god. Amen! Halleluja! Han har noen ferdiglagte gjerninger for hver eneste en av oss her inne.
Og Herren ønsker å fortelle noen mennesker her inne at du trenger ikke å bekymre deg for morgendagen. Du trenger ikke å vite allting for morgendagen. Men én ting skal du vite, at i kveld er Herren å finne. Amen. Ja. I kveld er Herren å finne. Amen. Så, halleluja. Denne lamme mannen, han var avhengig, alltid avhengig av andres hjelp til livets opphold. Ludvig Carlsen, han uttalte det en gang. Så sa han det at du skjønner at det der er noen som må bæres til himmelen, sa han. Det er noen som alltid må bæres til himmelen. Men Herren elsker jo dem. Amen. Men jeg vet ja, at Herren har noe for hver eneste en. Amen. Og det er det, når broder her nevnte at det er på tide at vi søker Herren, så kjenner jeg, amen. Ja. Det er ikke sånn, løft deg i håret, ta deg sammen. Men det er på tide, venner, at vi trår Gud nærmere. Amen. Fordi han har en plan for hver enkelt en av oss. Halleluja. Amen. Takk, gode Gud. Jeg synes det er herlig. Denne lamme mannen, han var avhengig, så tydelig avhengig av andre menneskers hjelp. Og jeg kunne ikke annet enn å tenke på denne andre hendelsen om denne i Markus så står det om den lamme mannen hvor han hadde fire kompiser eller kamerater eller gode venner eller hva det måtte være. Han hadde fire stykker som hadde hørt om Jesus. Og jeg er helt sikker på at det også denne hendelsen som vi leser om her, også hadde helt sikkert hørt om Jesus. Det er underlig hvordan det samme situasjonen, han som vi leser om i Markus, han hadde fire kamerater som hadde hørt at Jesus hadde kommet til Kapernaum. Nå var Jesus kommet. Nå er det på tida at denne lamme kameraten vår, at han kommer til Jesus. Ja. De tok tak i situasjonen. De tok og kjente bare dette. Nå må vi ta tak i denne situasjonen og gjøre noe med det. Amen. Halleluja, det var ikke mange. Takk og lov, halleluja. Abba, Fader, priser Gud, ære være Gud og lamme. Nei, vi lar dem lamme bare være, så bare for å gå med dem. Nei, som menn, det er på tida at vi våkner opp. Amen. Yes. Det var herlig å få sagt. Det var godt å få sagt, Sveine. Det er på tida, kjære nåde søsken, at det reiser seg noe i oss. Amen. Og det er han som bor i oss. Ja. At han begynner å dra i oss, begynner å vekke oss opp. For at sannheten, den er at Jesus kommer snart. Amen. Sannheten er at Jesus kommer snart. Amen. Han har ikke tid til sofakristendom, eller divankristendom, eller noe bare kos og gøy og morsomt. Nei, han ønsker at vi skal oppleve erfare. Vi er en herre, en veldig herre. Halleluja. Vi er et folk. Åh, vi går fremover. Ikke egen kraften, men vi går fremover. Fylt av han som fyller alt i det. Så disse fire tok tak i situasjonen og gjorde noe med det. De bar denne lamme mannen til plassen, til hjemmet der Jesus var. Det var studd. Det var så fullt at det var umulig for dem å komme inn med båra. Men de tenkte som så, vi stopper ikke nå, vi går ikke tilbake. Nei, det må gjøres noe nå. Halleluja. Jeg er glad for mennesker som tenker at vi går ikke tilbake nå. Halleluja. Vi går ikke tilbake nå. Jesus. Takk og lov. Taket. Det er en fin plass. De fikk den lamme opp på taket. Jeg har sett det for meg. Jeg er sikker på den lamme var noe usikker på når de begynte, og så skulle døtte han opp på taket. Rolig nå. Helt sikkert noe usikker. Men han stolte på kameratene sine. Bare litt forsiktig. Han kommer opp på taket. Og de bryter opp taket. De lager høl i taket. Jesus. Halleluja. Jesus.
Amen. Kjære Jesus. Halleluja! Amen. De stansa ikke opp på taket, men han skal fram til Jesus. Amen. Det den eneste muligheten for denne kameraden vår, det Jesus. Amen. Den eneste muligheten for deg og meg og våre barn og barnebarn og slekt og venner, det Jesus. Amen. La oss våkne opp. Ja. Yes. For denne sannheten at Gud bor ved troen i ditt hjerte. Han ønsker å bruke deg som han brukte disse fire menn. Han ønsker at du skal være med og bære den fram til Jesus. I bønn og påkallelse med takk i den Herre Jesu Kristi navn. Og han som gjør langt ut om hva du kan fatte og be han om, han skal gjøre det. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Jeg synes det herlig. Ja. Må du rope så fælt? Jeg må det, vet du. Halleluja. Takk og lov. Det er helt bibelsk, vet du. Amen. Det er fantastisk. Og jeg, det som jeg synes var så flott, det var at selv om denne mannen som vi leste om her, jeg klarer ikke. Selv om denne mannen vi leste om her, han hadde hørt om Jesus. Garantert at han hadde hørt om Jesus. For alt vi vet, så kan det være at Jesus hadde vært ganske nær også. Men det var ingen nær han som hadde tatt initiativet. Det var ingen som stod ham nær som hadde tatt initiativet. Men de bar han til tempelet hver dag. Men tempelet kan ikke frelse noen. Kan ikke helbrede noen. Det er bare Jesus som kan. Amen. Amen. Det er bare Jesus som kan. Det du og jeg er utvalgt til, det er å peke på han. Se der. Er Guds lam som bærer verdens synd. Halleluja. Det er han vi skal peke på. Det er han vi skal bære menneskene fram til. Og der kommer du og jeg inn i bildet. Amen. Halleluja. Ikke til gamle temper som er laget med menneskehender. Du skjønner, Gud kommer. Å, kjære. Gud kommer til å gjøre det slik at i den siste tid før Jesus kommer, så kommer Gud til å reise opp flokker her og der som er utenfor allfarvei, utenfor de planlagte religiøse banene. Hvorfor? Jo, fordi det er templer og menigheter som er bygd på menneskelige prinsipper, på menneskelige tanker, på menneskelig kløkt. Men det Herren ønsker, det er at du og jeg skal bli klar over. Du er et tempel for den hellige ånd. Amen. Halleluja. Derfor er det viktig å være levende for den Herre Jesus Kristus. Halleluja. Og det var godt å få sagt. Halleluja. Herren har en plan. Han kommer til å fullføre den. Amen. Gud har en sånn en suveren plan. Halleluja. Så der kommer Peter og Johannes. Og der ligger han. Har en almisse. Har en almisse. Lite visste han. Har en almisse. Se på oss, sa Peter. Hva for noe? Er det sånn vi skal begynne? Du skjønner, når vi blir bevisst og klar over hva som bor i oss. Halleluja. Derfor så må vi være forsiktige med å ha mest fokus på at ja, men jeg er jo så elendig. Tro meg. For i deg! Amen. Halleluja. Bor der en som aldri kan dø. Amen. Halleluja. Amen. I deg bor det en som overvant døden og dødsriket kunne ikke holde han. Halleluja.
Takk, Jesus. Englene kom og tjente han da han sa ut i ødemarken etter å være drevet av ånden ut i ødemarken, ble fristet av djevelen i 40 dager. Jesus. Vik fra meg, halleluja. Gå bort. Priset være Herren. Og djevelen måtte gå bort. Hvorfor? Jo, fordi Jesus sa så. Han gikk bort for en annen tid. Halleluja. Da kom englene og tjente han. Orom sykkelpasset. Du skjønner, det er på tida med skikkelig pinse her ifra. Amen. En kraftig pinse. Amen. Ja. Det var herlig dette her. Er ikke snart ferdig? Å nei, dette var i innledning. Halleluja! Og for du som ble veldig nervøs, nå er det noe å si, jeg skal nærme meg slutten. Men det var noe som jeg synes var så fint med denne mannen da. Han hadde i hvert fall håp om å få noe. Han hadde nå i hvert fall håp om å få noe. Når vi kommer sammen, så er det så alt for mange ganger vi kommer sammen, og så skal vi ha det gildt. Og det skal vi ha, vi skal ha det gildt. Men har vi håp om å få noe? Har vi håp om at i kveld er det min kveld? Ja, amen. Ikke visste du hva Herren ønsket å gjøre for deg her i kveld. Halleluja! Lite visste du hva Herren han ønsker å si. Jeg har en plan for deg. Amen. Det er slutt på koseklubben grei. Ja, amen. Halleluja. Bli fylt av han som gjør alt i han. Amen. Priset være Herren. Han hadde håp om å få noe. Er det da Peter sier, se på oss igjen. Hallo, du må få bort konsentrasjonen om omstendighetene. Du ligger der fordi man er vant med situasjonen at slik er det. Men i kveld ønsker jeg å si frimodig, i Jesu Kristi Nazarens navn, situasjonen din skal endres i Jesu Kristi Nazarens navn. Halleluja! Halleluja! Amen! Halleluja! Se, han så da opp og hopp om å få noe. Og så er de litt smarte også, vet du, disse luringene. De har bare akkurat så det skrangler litt. De har tømt koppen først, og så har de noen slanter opp der. Vet du. Så det høres liksom litt sånn stakkarslig ut, ikke sant? Ja. Han lå der, men sa, du skjønner det, vi har egentlig ikke det du spør om. Nei. Og Gud ønsker å si det at Norge trenger ikke mer velstand. Nei. Trenger ikke mer rikdom. Det Norge trenger er å bli fylt av den hellige ånd. Halleluja. Halleluja. Jeg synes det var herlig. Så ifra å være helt avhengig av andre menneskers hjelp, så står det her, Peter, så fast på ham. Rakt ut hånden sølv og gull. Det har jeg ikke, men det jeg har, amen, det jeg har, det vil jeg gi deg. Det er fint. Jeg synes det er fint. Trenger å gjøre noe vanskeligere enn det. Nei, men hva er det jeg har da? Jeg er jo så, det er så dårlig stelt med meg. Og jeg får, akk og ved, nei, kutt ut, nei, må ikke tenke, nei, kan aldri, nei, må, nei, glem det. Og livets høvding har tatt bolig inni oss. Ja, takk for det, halleluja. Jeg forstår ikke. Jeg klarer ikke, og jeg vil ikke forstå det heller. Du kan godt be for meg, men det nytter ikke. For i meg så bor der en som sier, bare gå på. Bare gå på. Det er herlig, vet du. Det er herlig. Så store Gud på samisk, ære være Gud. Det er herlig. Halleluja. Så kommer kraften over han og i han. Jeg demonstrerte det på en annen måte her. Jeg skal ikke prøve å gjenta det, men jeg demonstrerte noe av det her en kveld.
hvordan Gud reiste opp. Ja. Halleluja. Og tro meg at etter at denne lamme mannen hadde fått styrke i kroppen til å stå opp, så fulgte han etter Peter og Johannes. Det er jo ikke det granne rart. Er det det? Ja, men vi skal jo ikke... Men du skjønner, han skjønte jo det at det var jo umulig for Peter og Johannes å gjøre dette. Han skjønte det. For han... Det står at han gikk, og så sprang han. Ja. Å, kjære Gud, hvor gjorde han det da? På gata, Håbe? Nei, i tempelet. Ja. Halleluja! Amen. Du skjønner, vi håper at det er sånne gære, sånne utbrudd. Nei, det får de gjøre der borte. Nei da, i tempelet sprang han rundt og lovpriste Gud. Han ga Gud ære. Jeg har vært lam siden jeg var født, men se på meg nå! Nå kan jeg gå. Amen! Jeg synes det var så godt. Og da tenkte jeg, kjære Gud, det som du har gjort her med denne mannen, det trengs for den store deler av Norge i dag trenger. For det står nemlig litt senere i kapittelet, så står det når Peter står frem og forteller at dere må da skjønne at det er ikke vi som kan få til dette her, men livets høvding, han som dere korsfestet, det er i hans navn. Amen. Amen, det er i hans navn at den mannen dere ser der oppfører seg så tullete. Det er din tro på navnet Jesus at han oppfører seg sånn tullete. De religiøse mener han var en skrulling. Men Herren sa, og jeg elsker det. Ja. Amen. Amen. Ja. Halleluja. Og så står det at han fikk full følighet tilbake. Ja. Jeg synes, jeg må bare ta det. Jeg må nærme meg slutten. Han fikk full følighet tilbake. Ja. Halleluja. Og det er noe av det som Norge trenger i dag. Amen. På nytt igjen. Den hellige åndens vind ifra himmelen. Slik at vi kan få lov til å kjenne og oppleve og erfare at kristenfolket får full følighet med den levende oppstandende Kristus. Full følighet og tro på han. Halleluja. Som ble reist opp ifra døden på den tredje dag. Halleluja. Amen. Jeg synes dette her var så flott. Og tenk at vi er samlet om dette navnet her denne søndagskvelden. Det samme navnet som Peter og Johannes vitnet om. Den samme ånd som var ved Peter og Johannes. Den er her. Er vi klar over det? Er vi klar over det? Det var ikke en spesiell førstetidsmenighetsånd. Og så er det den siste tidsmenighetsånd. Den er litt svekka. Nei. Aldri. Nei. Amen. Det er en ånd. Det er den samme ånd. Amen. Som virket under den første tidsmenighet. Og vil også virke mektig i den siste tidsmenighet. For Herrens ånd er den samme. Halleluja. Og den som vil kan få lov til å komme og drikke av livets vann uforskyldt av bare nåde. Halleluja. Derfor er jeg så glad at Herren har møtt noen unge mennesker i disse møtene og satt dem i brand for evangeliet skyld. Herren skal styrke dem, holde dem oppe og vinne enda flere unge mennesker for Jesus Kristus. Halleluja. Halleluja. Å, gode Gud. Amen. Amen. Halleluja. Ja. Oh, det står i Apostlenes gjerninger, og det 24. kapittel, så står det om en romer ved navn Felix. Jeg skal avslutte, det var andre gangen. Når jeg kommer til den tredje, da slutter jeg. Apostlenes gjerninger 24. Så står det om denne romer, lederske, denne lederen i romer. Så står det om Felix. Så står det at han hadde nøye kjennskap til veien. Men Paulus forsto at han er jo ikke født på ny, denne Felix. Han hadde nøye kjennskap til veien. I dag, i Norges land i dag, er det mange som har nøye kjennskap til veien. Men Frank Mangs sto fram
Dere må bli født på nytt. Amen. Dere må bli født på nytt. Frank Mang sto og talte møte etter møte, og det skjedde ingenting, og han undret seg over hvor lite det brøt fram av vekkelse, for han visste hva dette handlet om. Og det var lite som skjedde, så sier den hellige ånd til Frank Mangs mens han står og taler: snu deg og tal til menighetskoret. Og han snur seg og taler til koret som hadde synget møte etter møte, og så sier han: dere må bli født på nytt. Hva skjer? Flere av disse menneskene bøyer kne og tar imot Jesus. Da skjer mirakel. Fra den dagen så brøt vekkelsen fram. Det nytter ikke å ha kjennskap til veien, men å gå på veien, at samfunn med veien, og vite at veien bor ved troen her er inne. Og når vi går videre fremover, om vi går med litt ut på høyre side, eller vi farer litt ut på venstre, så skal vi høre en røst som sier: dette er veien, vandre på den. Halleluja. Der er eneste vei til Jesus. Og det er gjennom denne herlige Kristus forsoningsverket på Golgata. Amen. Så Paulus han sto frem og forkynte for denne Felix rettferdighet, avhold og den kommende dom. Og da sier denne Felix noe som slo ned i mitt hjerte: gå bort for denne gang. Gå bort for denne gang. En utfordrende tale. Guds ord, de er skarpere enn noe annet veget sverd. Kløver ånd, sjel, marg og bein, dømmer hjertets tanker og råd og motiver. Hva er det vi holder på med? Hvorfor gjør vi disse ting? Men Gud ønsker å fortelle oss: jeg har en plan! Amen! Halleluja! Takk, Herre Jesus! Når Paulus sto og forkynte dette for Felix om rettferdighet, avhold og den kommende dom, så skal nå det stakk i Felixens hjerte. Det var noe som rørte ved ham. Halleluja. Men i stedet for å si: kjære Paulus, jeg må komme til denne Jesus. Jeg må ta imot dette tilbudet. Jeg ønsker å bli hans disippel. Jeg ønsker at han skal bli herre i ditt liv. Jeg ønsker at han skal føre meg videre fremover og gjøre meg til det kar han vil jeg skal være. Så sier Felix: gå bort for denne gangen. Når jeg får tid. Når jeg får tid. Da skal jeg begynne. Men tida renner ut, folkens. Tida renner ut, folkens. Og tror vi at Jesus kommer snart? Og den hellige ånd er den samme. Kristus er den samme. Gud er den samme. Halleluja. Hva ønsker jeg å si? Vi skal ikke ha en sånn en tale. Gå bort for denne gangen. Håkon, det er det du holder på med der. Nei, det er bare noe rør. Nei, når vi får bedre tid. Jeg synes det er så gild som vi har det. Kjære gode Gud, er du den største egoisten av dem alle? Det var det Frank Mang sa. Og vet du, det trengs, kjære nådesøsken. Det trengs at det går opp for oss at Gud har en plan. At vi er villige til å la Herren forrøre oss og fylle oss, at vi søker Gud og trår Gud nærmere i denne tid. Halleluja. Halleluja. Abba, Fader. Hva tror du han vil gjøre da? Han møter oss. Han vil møte deg. Han vil møte deg. Det er derfor han er til. Det er for å møte oss, mette våre behov. Ikke for at vi skal bare fortsette i vår egen bane, men vi skal komme inn på den veien som Herren ønsker du og jeg skal gå på. Halleluja. Det blir ikke mange halleluja-rop her inne nå. Jeg regner ikke med det heller. Men det ligger i mitt hjerte at Gud må få sin vei. Og ikke mennesker og egne produkter, men Gud må få sin vei. Amen. Halleluja. Jeg takker deg, Jesus. Takk, Jesus, for at du har ikke forlatt oss på noe som helst vis. Men Gud, du er den samme i går og i dag, ja, til evig tid. Og du ønsker å fylle ditt folk med den hellige ånd. Du ønsker å møte ditt folk.
Herre, takk at du er til stede med ditt ord og ved din ånd. Takk skal du ha at du er den samme. Det som var ingenting, det utvalgte du deg for å gjøre det som er noe til skam. Herre, takk skal du ha for at vi kan få lov til å stille våre legemer og si, Herre, her er jeg. Det er vår åndelige gudstjeneste. Gjør oss villige, du far, til å være den som kan stille oss fram for nådens trone og si, Herre, fyll meg. For meg, dam du meg og bruk meg, Herre, til ditt behag. Det er vår åndelige gudstjeneste. Takk skal du ha, Jesus. Snart så kommer du. Men inntil den dagen så vil du at så mange flere skal bli frelst. Halleluja, for du vil at alle skal bli frelst og komme til en sannhetserkjennelse. For den som ikke tar imot deg, de er fortapt i all evighet, borte fra Herrens åsyn. Derfor kom du, for å frelse det som var fortapt. Og det samme evangeliet, Jesus, det gjelder også i dag. Halleluja. Og takk skal du ha for at du frelser, du helbreder, og du døper i den hellige ånd og ild. I Jesu navn. Amen.